Milliardær og tech-gründer Elon Musk har høstet mengder av kritikk etter han kommenterte en tweet om en konspirasjonsteori om jøder, kjent som The Great Replacement Theory, den store utskiftningen på norsk. En bruker påsto at jødene fyrte opp under hat mot hvite mennesker, hvor da Musk i sitt innlegg skrev «The actual truth», eller «Den faktiske sannhet» på norsk. Dette skjedde 15. november. I kjølvannet av kommentaren har Musk blitt anklaget for å være antisemitt, og flere annonsører har valgt å flykte fra X på grunn av kontroversen. Onsdag 29. november stilte Musk opp i et intervju med New York Times' Dealbook Summit. Under intervjuet beklaget Musk gjentagende for at han publiserte den nevnte tweeten 15. november, og beskrev innlegget som muligens noe av det verste han hadde gjort i en serie av tåpelige meldinger. Men han hadde også en beskjed til annonsørene som trakk seg fra plattformen. If somebody's gonna try to blackmail me with advertising, blackmail me with money, go fuck yourself. But go fuck yourself. Is that clear? Under et nylig besøk i Israel sa Musk at han imot antisemitisme og alt som fremmer hat og konflikt, og at han uttalte at X ikke ville fremme hatefulle ytringer. Det skriver Reuters.